Hola chicos extremos, el día de hoy les traemos otro video de entrenamiento multifuncional y para eso traemos al mejor instructor, Freddy Amaya. Freddy, platícanos de qué se trata este tipo de entrenamiento. It's all about beast training. Beast training is all about high intense work, low intense work. We're going to work the full body work. I mean from your shoulders all the way down to your glutes. You feel me? So it's all about intensity work. We will do intensity work where we will do some work at, for the beginners. We can start work at home, in a gym, wherever you want to do it. You know, all in on the beach side, however you want to do it, we're going to do it here. And you can learn from us and go from there, you know. And we'll leave with this guy right here. He will finish all what he's saying right about now. Recuerda que puedes hacer este entrenamiento desde tu casa. Solo dale play y síguenos. Slem. Da det klart at du skal være med hjem. Føler du deg bad? Føler du deg slem? Du vet at skoen gjør det stort. Kvelden har så vidt startet, og jeg vet at du vil være med. Vi med damer her som river av meg klærne. Vasker med Seidel, og alle skal få PR, let's go, det bare å drikke på. Jeg blir fanget av strobelyset, og alle sammen går ba, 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 ba. Hele landet vil se meg glise, og alle sammen synger høyt. Føler du deg bad? Føler du deg slem? Da det klart at du skal være med hjem. Føler du deg bad? Føler du deg slem? Du vet at skoen gjør det stort. Sammen går ba, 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 ba. Hele landet vil se meg glise, og alle sammen synger høy. Føler du deg bad? Føler du deg slem? Da det klart at du skal være med hjem. Føler du deg bad? Føler du deg slem? Du vet at skoen gjør det stort igjen. Power Ranger, let's go!
Stars, get it together. You might.